Alright, folkens, velkommen tilbake til en ny video her på Lloydern og Sara Game-kanalen. Så vi er endelig tilbake fra påskeferie, og nå er det en stund siden jeg faktisk har vært pålogget og spilt Fortnite. Men jeg ser nå at jeg har fått Agent Jones. Hvor er det her fra egentlig? Jump 23. Claim. Han var ganske kul faktisk. Ah, stemmer det! Jeg får Fortnite Crew Pack for denne måneden. Og selvfølgelig er det ALLI. Hun er så kul, skinnet her liksom. Sara kommer til å få sjokk når du ser liksom, ALLI-skinnet, for jeg synes hun er dritkul. Jeg har snakket om det skinnet her tidligere. Det blir første gang vi tester det ut. Kommenter nedenfor hva dere synes om skinnet. Er den fet eller ikke? Dette er faktisk en av de kuleste akkurat nå. Equip. Backblingen er en squee. Ah, fine farger også. Pickaxen er en skellyfish. Fett. Og så har vi cats på. Equipper den også. Og så har vi bakgrunn. Og 1000 V-bucks. Takk skal du ha. 1000 V-bucks rett inn i lomma. Da har jeg faktisk 1000 nye V-bucks. Vi skal ta en titt på itemshoppen, se om det er noe spennende der. Og folkens, ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. Jeg ser nå at den har blitt borte. Så jeg puncher inn GULLITULL. Kanskje vi kan gifte noe til Sara, fordi hun ønsker seg harvesting tull. Så vi får se om det er noen kule greier som vi kan sende til henne. Driver. Dette var litt kul, da. Påskestikk, liksom. Åh, påskeegg. Åh, det var faktisk så kul. Jeg skal prøve å snakke med Sara, og så spørre liksom, ok, hva slags pickaxe har du ønsket egentlig? Uten at hun vet at jeg kjøper det til henne, på en måte. Uansett, vi skal inn i et game. La oss se hvordan vi har blitt etter påskeferien. Er vi good eller ikke? Og ikke glem å legge en like på den videoen her. Klarer vi 1000 likes på den videoen her, så skal vi kanskje komme med Bean Boozled Challenge på den kanalen her som en video. Ok, så vi prøver da det skinnet her for aller første gang, og spørsmålet er, har det skjedd noe nytt i påskeferien liksom? Er det noen nye steder? Har det kommet noen nye dinosaurer i Fortnite? Har det kommet nytt våpen? Kommenter nedenfor hvis det har skjedd noe nytt i det hele tatt. Ok, åh, fy søren. Jeg har savnet å spille Fortnite, jeg kødder ikke liksom. Det er sånn der, oh my gosh, dude. Ok, der er det bue, ikke keen på bue dessverre. Vi kan egentlig begynne her da. Og se hva som er, så får vi selvfølgelig deilig støff med en gang. Jeg mener jeg hørte en kiste her oppe. Der er det AR. Vi tar det. De fighter allerede. Grisunger, ass. Deilig. Free kill. Jeg tror han er her oppe. Han er her. Hvor er den? Er den oppe, eller? Jeg tror han er oppe. Han er oppe her. Han har ikke hørt meg. Hvor er... Der var han. Deilig. Deilig, ok. Nå koser vi oss. Tar ikke den kista. Popper det big shield der. For så, mange det var her da. Ok, her er det pumpa med trenger ass. Ok, jeg bygger meg her i tilfelle. Full kaos. Er det flere her? Wow. Ok, vi har ikke så mye match, så vi bør egentlig ikke bli på. Eller skal vi gjøre det? Det er folk som fighter her, ass. Vet du hva, jeg skal være med på det. Oi, shit. Der, ja. Koselig. Ok, han var faktisk en liten luring, ass. Ok, da har vi 4 eliminations. Vi vet at det er en dude til her. Åh, jeg hører bilen. Stikker den, eller hva er greia? Hallo, ikke stikk, da. Wow. Primal SMG. Deilig. Tar dette av. Jeg tror han stakk, jeg. Jeg tror duden stakk, liksom. Der, vet du. Koselig. Ok. Vi lever ennå, folkens. Vi lever ennå. Ok, så det var kanskje siste mann da, eller? Fordi vi vet at han ene duden stakk, liksom. Da har vi 5 eliminations her i Mr. Meadows. Kan det være flere? Eller er det ferdig her, liksom? Åh, jeg har savnet Fortnite så ekstremt mye. Altså, når dere er borte fra Fortnite en stund og kommer tilbake til dere... Altså, jeg blir i hvert fall det at jeg bare... Jeg koser meg når jeg spiller, liksom. Jeg koser meg skikkelig når det er en stund siden. Ok, vi får komme oss inn, egentlig. Her er mora ferdig, liksom. Her er det ikke mer party. Folk har blitt slakta. En dude har blitt slakta der borte, ser jeg. Jeg kan egentlig bare farme på vei inn, egentlig. Man trenger litt match, se. Kan det være ferdig her? Ja, vi ser jo at en har blitt slakta ut i vannet der, liksom, for det pleier ikke å ligge lut der. Få håpe at vi får fred. Herlighet da. Der ute, snakkes. Ok, da var han ferdig. Ok, han der var ivrig, ass. Og legendarisk pumpe. Hvor ble det av den båten som vi... Åja, ok, da har vi 6 eliminations da, chill. Chill, chill, og nå har vi masse match også. Jeg tror det går veldig, veldig bra. Han der var faktisk en liten luring. Han visste at jeg kom, faktisk. Han ventet på meg bak et tre, liksom. What? Ok, da er det bare 20 stykker igjen. Vi nærmer oss Victory Royale, hvis det blir det. Ikke vet jeg. Men dette har vært første gamet på lenge. Jeg tror ikke jeg har spilt på en uke, liksom. Jeg tror ikke jeg har spilt på en uke. Kanskje lenger også. Kan det være noen her? Vet du hva, vi tar båten, vi tar båten. Jeg har ikke tålmodighet her. Vi må bare fly på. Og jeg blir spectatet av 2 stykker. Hva skjer? Hallo? Ja da, vi tar båten, vi tar båten. Hvorfor ikke, liksom? Kjører, kjører. Her har det vært party, ser jeg. Her har det vært folk å fighta. Det er faktisk ikke så lenge siden der, snakkes. Oi, ja, han hadde spray, ass. Stakkars. Oi, der kverket vi 2 stykker. Nå følte jeg meg slem, faktisk. Oh my bro. Vi er stackt med ammo, stackt med mats. What? Det game her har vi faktisk. Vi har 3000 mats nesten. Og jeg har uendelig med ammo, jeg kødder ikke. Herlighet. Vi bare løp inn der, liksom. Rett i partiet, det er 17 stykker igjen. Tenk hvis vi klarer å ta alle de 17 som er igjen, eller 16 da. Da blir det... Åh, der er den. Ok, vi går for han. Selvfølgelig vi går for han. Han har ikke hørt meg. Oi, oi, oi. Han gikk rett... Vent da. Der er han. Han har ikke sett meg. Takker. Der er en dude der også. Ok, takker. Hvor er den? Ok. Nå er det spamming her, ass. Holy, hva er det? Egget? Det var det som kastet egg på meg, liksom. Takker. Kommer du bort, eller? Åh, det treet står i veien. Herligheta! Bro, hva er dette? What? Ok, bra spilt, bra spilt. Hadde ikke helt bananas på meg. Hvis jeg faller nå, så dauer jeg faktisk. Oi, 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 oi. Ok, vi er 11 eliminations. Herlighet, for noe kaos. Altså, jeg blir så redd når jeg ser den tactical mot meg, liksom. Jeg blir dritnervøs, liksom. Der er matchet, han setter. Jeg trenger matchet. Gi meg det, gi meg det. Vi tar dette. Åh, skar. Nei, du kødder. Vi får faktisk skar. Det var ikke mye ekstra ammo der, ass. Nei, jeg vil ikke ha der. Jeg vil ha pumpa. Sånn, ja. Åh, ekstra max. Ja, takk, ja, takk. Jeg hører folk. Ok, det er 9 stykker igjen. Vi er på 11 eliminations. Koselig, og der er en dude foran meg. Deilig. Nå blir det kaos. Eller kanskje vi skal bruke metal. Vi bruker metal. Åh, det er litt foran meg. Vi klarer faktisk å få ganske mye eliminations den runden der, altså. Så laser han der. Rett foran meg. 7 stykker igjen. Hvor er han? Der er han, der er han, der er han. Your skin. Nå var den dritt på. Ja, faktisk. Nå skal jeg stå og creepe på Lloydern, faktisk. Åh, herlighet, jeg satt. Fy søren, jeg satt skikkelig der, faktisk. Det var nesten. Ja, jeg ble veldig sånn støkt der, liksom. Det er en dude til, vet jeg. Ja, så har du. Hva er det egget for noe? Der, ja. Kompis, kom da. Åh, da fikk jeg også lyst. Kom hit, kom hit. Tør han, tør han. Hvorfor laser han meg ikke nå? Og da, han blir pushet bakfra. Ok. Så det ut sånn. Herregud, du er jo fryktløs. Herregud, det er 2 stykker som laser meg, bro. Aggro? Der var han ferdig. Ok, hvordan ligger vi an, Sara? Det var masse mats, da. Nest, ja, 2000 mats. Åh, jeg tok! Du traff det. Herregud. 14 eliminations, 3 stykker igjen. Herregud, hvorfor spiller du aldri sånn når vi spiller da? Det er faktisk sant, altså. Hvorfor gjør jeg ikke det? Synes ikke jeg gjør det. Ok, vi er klare. Vi har masse match. Vi trenger ikke finne noen white healing nå, tror jeg. Alt må lades. Jeg er så dårlig. Der ligger det mer stående der, hvis du vil ha mer match, liksom. Nei, det vil du ikke. Ok. Hva er det her for noe? Hva er dette? Jeg skjønner at jeg må spille solo en dag, ass. Det her er jo bare, du kan jo bare gå og plukke, jo. Hvor er resten da? Det er nok der nede. Åh, jeg kan få 17 eliminations etter runden der. Faktisk. Første runden min på lenge, liksom. Jeg har ikke spilt noe særlig. Åh, jeg blir skikkelig svimmel av å se på deg. Eller jeg kan se på skjermen uten å spille selv, liksom. Jeg tror de er nede ved bygninga der. Nei, det er noen som har død. Hallo? Fall damage. Det er en bil som har... litt ødelagt. Ok. Hvor er de? Nå begynner jeg å bli litt... Der! Åh! Det var som døde inni... Nei, det er fortsatt 3 igjen. Nei. Babe, herregud, du er så aggro. Jeg får ikke lov å se. Det er noen under der nå. Nei, ditt da. What? What? Nei! Det lagga! Hva skjedde? Det lagga, jeg prøvde å... Det skjønte jeg ikke, jeg skjøt gjennom. Du hadde han, egentlig. Jeg fikk ikke edita. What? Men uansett, det ble en bra runde, herregud. 15 elimination. Ja, det var ikke dårlig. Han der hadde jeg egentlig, jeg skjønner ikke hva som skjedde. Det glitcha. Men uansett, håper dere har en fin dag videre, så snakkes vi. Ha det!